Hei folkens, Erik fra Team Colibri her. I dag skal vi se enda litt mer på hvordan vi får maksimalt ut av en point one, den lille pucken som sitter her. En sånn point one, den kobles til NMEA 2000-nettverket. Den har to funksjoner. Det ene er at den har en GPS-mottaker, som selvfølgelig gir deg posisjon. Og så har den en liten gyro, og fra den gyroen kan vi trekke ut flere ting. Det viktigste er kompassretning. Men for at kompassretningen skal fungere optimalt, så må man være litt ekstra nøye når man monterer en sånn point one. Den er veldig følsom for magnetiske forstyrrelser. Magnetiske forstyrrelser kan selvfølgelig komme fra magneter, men i en båt så er det vanligste at den kommer fra andre former for magnetiske forstyrrelser, som regel fra elektrisiteten i båten. Og nå skal jeg vise hvordan det slår ut, og hvordan man ser om man har et problem med magnetisk stråling fra sitt elektriske anlegg. Da har vi flyttet oss over mot min HDS Live. Vi sitter og ser på kartplotterbildet. Hvis vi zoomer litt inn her nå, så ser du jo båten i form av dette lille trekantede symbolet. Jeg ligger fortøyd ved en brygge, så i utgangspunktet ligger båten helt stille, men du ser at det blir litt grann bevegelse allikevel. Den går litt frem og tilbake og litt i siden og så videre. Det er en konsekvens av unøyaktigheten i selve GPS-systemet. Den har en vandring, fordi at den oppdateres med 10 Hz. Og hver gang den oppdaterer, så har den da en liten unøyaktighet som gjør at GPS-en tror at båten flytter på seg. Det er rett og slett bare sånn GPS-systemet fungerer. Hvis du ikke liker den, hva skal vi kalle det, forflytningen, selv om båten ligger i ro, så kan du gå inn i innstillingene og sette ned oppdateringshastigheten. Det går selvfølgelig utover hvor nøyaktig posisjonen din vises når båten er i fart, men da ligger den mer stille når båten ligger stille. Her sånn så ser du det går to streker ut fra båtsymbolet mitt. Den røde her, det er den kursen som beregnes ut ifra GPS-en. Med andre ord, den tar posisjonen i det ene øyeblikket, og så tar den posisjonen i det andre øyeblikket, trekker en strek imellom og sier at ja, det er kursen, det er den retningen GPS-en tror man har. Som du ser så går den skrått ut ifra båten her, og det er rett og slett på grunn av denne lille unøyaktigheten i GPS-systemet, som gjør at den tror at jeg er på vei den veien der. Den blå streken du ser her, det er kurs fra point one. Det er en magnetisk kurs, altså kompasskurs. Som du ser så er den dønn lik båtens retning i kartbildet. Det er fordeler og ulemper med begge variantene. Jeg liker å ha begge typene oppe, altså både retning fra GPS og kurs fra kompass, fordi at de to til sammen gir meg en del informasjon som jeg synes er praktisk å ha. Hvis jeg for eksempel ligger ankret opp, så bruker jeg kurs fra kompasset kontra det jeg ser i kartet, for å vite hvilken vei jeg skal kaste. Hvor er skjæret, for eksempel. Det ser jeg lett ved å se på båtens retning i kartet her, kontra hvor skjæret er i kartet. Mens hvis jeg er i drift, så vil jo jeg nødvendigvis ikke bare vite hvilken vei båten peker, jeg vil også vite hvilken vei jeg drifter, og det kan jo være på tvers av den veien båten peker, og da er det praktisk å ha GPS-retningen oppe også, sånn at jeg ser hvilken vei jeg drifter. Men nå skal vi altså ta en liten titt på hvor følsom dette kompasskurssystemet er for magnetisme. Nå er min montering i båten, den er selvfølgelig gjort ordentlig, så jeg har ikke noen magnetiske forstyrrelser på min point one, så nå skal vi ta oss og jukse litt, og så skal vi gi den en forstyrrelse. Her er min point one. Og her er den støykilden jeg kommer til å bruke for å skape magnetisk forstyrrelse. Alle elektriske motorer som går rundt genererer en magnetisk forstyrrelse. Sånn at når jeg starter drillen og holder den inntil point one,
så kommer vi til å se en effekt på kompasskursen på plotteren. Da er vi tilbake på HDS-en. Legg merke til den blå linjen, og hva som skjer nå når jeg starter drillen og holder den inntil point 1. Der snurret den blå ganske greit av gårde, og når jeg nå stopper drillen, så faller den tilbake igjen og viser korrekt kompasskurs for båten. Som jeg nevnte innledningsvis, så er den vanligste årsaken til en magnetisk forstyrrelse i en båt er elektrisitet. Når du har elektrisitet i en båt, i et likestrømsanlegg, så har du nødvendigvis plussleder, minusleder, og mellom de to ledningene så skapes det et magnetfelt. Rundt ledningen vil du også få en viss magnetisk forstyrrelse, og selvfølgelig fra en hel del ting i båten din som er magnetisk, sånn som for eksempel påhengsmotoren din og en eventuell elektrisk motor. Det er derfor viktig når du skal montere point 1, at du har den i stor nok avstand fra disse kildene til magnetisk forstyrrelse før du begynner å bore. Mitt tips der, det er å bruke helt enkel, dobbeltsidig teip. Gjør en midlertidig montering av din point 1, så får du båten på vannet, kjører ut, tester alle turtallsområder på motoren din, svinger og ratter og i det hele tatt, gjør en del sånn testing ute på vannet, for å se hvordan kompasskursen på plotteren din påvirkes kontra GPS-kursen på plotteren din. I det øyeblikk du ser at kompasskursen er ute og vandrer, så har du høyst sannsynlig en magnetisk forstyrrelse, og dermed en dårlig plassering av din point 1. Du kan gjøre tilsvarende testing også med et helt vanlig analogt kompass, eller med kompasset i smarttelefonen din. Men det ideelle er å komme seg ut på vannet og få testet gjennom hele turtallsregisteret til båten, og med alt utstyret i båten i funksjon. Jeg har brukt point 1 nå i ganske mange år, og har vært oppe i mange båter med point 1 også, og vi får en hel del spørsmål fra folk rundt point 1 eller andre former for retningssensorer. Det er jo veldig mye brukt i forbindelse med autopilot for eksempel. I nesten alle tilfeller hvor folk får problemer med sin retningssensor, at de ikke får kalibrert den, at den viser feil, så er det relatert til magnetisk forstyrrelse, som igjen, beklager, er relatert til for dårlig feilsøking og testing før man monterer. Det er veldig, veldig viktig at dette gjøres ordentlig, at du får båten på vannet og gjennomfører tester før du monterer en retningssensor permanent. Men når du først har fått den montert permanent, så er den et glimrende verktøy, både til spinnfiske, til trolling, til vertikalfiske og til generell navigasjon. Vi kommer tilbake til dette i noen andre filmer, hvor vi blant annet skal bruke point 1 sammen med sidescan for å finne fiskeplasser og finne ut av hvor fisken står i forhold til fiskeplassene. Så det er bare å følge med, så kommer det flere tips rundt bruk av point 1, men den må altså være korrekt montert for å fungere.